viser jo liksom arbeidsprosessen litt som jeg har hatt. Og de tingene som jeg har brukt for å lage kunsten, men som jeg ikke viser i den utstillingen til slutt. Ja, backstage på en måte litt. Det er liksom backstage, ja. Her viser jeg arbeidsprosessen som var med å lage det interiøret her, da, som jeg har også lagd. Ja. Sette den sammen her sånn, til ja. Sånne hyllemoduler som du ser her. Det er disse hyllene som du ser her. Ja. Mm. Så det er regningene for hvordan alle... Det ser nesten som det er musikkskript ja. Også. Ja, det har jeg hørt. Det. Forholder seg til det? Nei, det er litt sånn tilfeldig at prikkene kommer der. Det, mm. Og bøkene som du har brukt da, i denne ja. Prosessen, kanskje? Mm. Ja. Mm. Ja. Hver gang jeg åpner den, så synes jeg den er så kjedelig og så vanskelig at jeg ja. Lukker den igjen med en gang. Men jeg har en sånn slags følelse av at den liksom har svar på nesten alle spørsmålene mine. Sånn, ja. Egentlig spennende ting. Altså, dette her er jo det som holder oppe et print, mens det blir printet på en Formlabs-printer. Ja. Og så var jeg interessert i hvordan denne her, liksom, formen på dette her reisverket ikke så ut til å følge den her på en måte formmessige utviklingen der det går Nei. Imot mer og mer sånn her modulbasert. Og, ja. Og så har vi noen fargeprøver. Ja. Mm. Dette er på en måte forelegget for det som du har laget på den store utstillingen. Ja, riktig. Mm, mm. Så da har vi disse sammen. Der var de. Mm. Mm. Magnils palett. Men nå ser jeg plutselig det bordet. Det er jo helt fantastisk. Ja, for det har du også laget, det skjønner jeg nå. Ja, det skjønner jeg nå, ja. Ja, altså det er samme, det er laget på samme måte ja. Som disse hyllene, bare at i stedet for at disse her er brettet opp i vinkler, så er den... Ja. Og det kan du sette sammen på forskjellige måter, så det er det som har...